Pelle i Døden på Oslo S, Simba i Løvenes konge, Pepperen i Shrek, Hercules og Grinchen, Scott Wallace i Hotel Cæsar, Langemann i Kaptein Sabeltann, We Will Rock You, The Sound of Music, Mamma Mia, og for min del, ikke minst, Les Misérables. Lista er for lang til at vi kan ta med alt sammen, men hvis det var noen tvil, hedersgjesten fortjener sin titel. Velkommen, Håvard Bakke. Det var hyggelig, takk skal du ha. Les Misérables, du? Ja, jeg er en sucker for musikaler. Ja, så bra. Og Les Misérables er min favoritt, så jeg var og så deg på teatret. Så hyggelig. Fantastisk. Ja, stert. Før, Håvard, av alle de tingene Eivind listet opp her nå, hva er det som måtte står størst eller høyest hos deg? Jeg må si at det er det faktum at det er en liste. Ja. Fordi jeg startet når jeg var 15, ikke sant? 15-16. Og det å sitte her da og bli 50 nå i april, og fremdeles liksom være godt i sving som freelancer, og at det er stabilt, og at det ble jobb og yrke og karriere, det synes jeg er ganske stas, og det tror jeg nesten jeg er alene om i Norge, og begynt så tidlig å holde det gående. Det er jeg veldig stolt av, og jeg vet liksom hva det har krevd. Så det er nok at det har blitt en liste. Det skjønner jeg. Men jeg har fått oppleve mye kult, og så har jeg sikkert jobbet vel så mye med ting som kanskje folk ikke... noe synes bedre enn andre ting, men jeg... Nei, det var en fin liste. Var ikke det? Vi har fått et spørsmål om det. Hvor mange tegneseriefigurer har Håvard gitt stemme til, spør Erik? Jeg aner ikke. Jeg har ingen idé, for en ting er det er lett jeg kan til og med ganske liksom gå inn og se sånne roller som man husker da. Men når jeg startet med det, da var jeg så, kanskje 18-19-20. Det var ikke så mange som drev med det, og så hadde jeg gjort det i filmene, så ble jeg hanket inn, og så var det liksom det... Fikk jeg fryktelig mye jobb da, for jeg var liksom i det, jeg var litt musikalsk, for jeg kom fra bandbakgrunn, det hjelper. Du skal jo treffe litt rytmisk og sånn med disse tingene. Så jeg fikk fryktelig mye jobb, og noe av det ble bra filmer, og som vi ungene ser den dag i dag. Og veldig mye av å samle bonddubbing med serier som bare gikk og gikk og gikk og gikk. På Disney Channel og Fox Kids og Barntv og you name it. Nei, så det er hundrevis, det er jeg ganske sikker på, med smått og stort. Du har jo bodd under en stein, hvis du ikke har hørt stemmen til Håvard Bakke. Jeg satte lista opp alle som lå ute på Wikipedia i går. Det var minst 220. Ja, det er nok... oppdraget sikkert enda flere enn det også. Ja, men liksom, da det kommer an på hvordan du regner, er det store roller, eller er det liksom Monster 3 i Spider-Man? Jeg har gjort det også. Ikke sant? For da alt skal gjøres. Ja. Og alt er inntekt, og alt er liksom smører frilansjula, da. Vi så Den utrolige reisen, som var et godt minne fra min barndom. Vi viste den til barna hjemme i jula. Ja. Og da var det plutselig en kjent stemme på Sjans. Ja, det er en av de aller første jeg gjorde. 93? Det kan sikkert stemme. Jeg er ikke så god på et årstall, sånt, men det tror jeg er en av de aller første jeg fikk lov til å gjøre. Det jeg kanskje er sånn mest stolt av, eller tegnefilm, er at nå, etter at jeg dubba i mange år, og masse av disse rollene små og store, så fikk jeg etter hvert regi. Så jeg lagde norske versjoner på en 12, 13, 14 filmer på et par, tre år. De er jeg stolt av, for det er liksom, det er 100 timer i studio, å sitte og lage det. Så jeg lagde den første Shrek-filmen, første Istid-filmen, Oppdrag Nemo, Dinosaur, ja, et kobbel med filmer. Litt av en liste. Ja, det ble ganske kult, synes jeg. Mm. Og på en tid hvor vi hadde bedre tid til å lage bra ting. Jeg hadde god tid i studio. Jeg kunne få inn Trond-Viggo Torgersen. Ja. Jeg kunne få inn Dagfinn Lyngbø. Thomas Gjerts. Altså folk som ikke var så åpenbare i dubbingssammenheng. For vi hadde tid til å prøve å feile og leke. Og derfor ble det bra. Og så ga jeg meg etter ganske kort tid, fordi budsjettene ble avspist så fort, at til slutt så mistet jeg det spillerommet som jeg synes gjorde det gøy, og som gjorde meg god. At til slutt handlet det om å rekke det, få det til, trykke på record og la det stå til, og det kan nesten hvem som helst gjøre, så da tenkte jeg, ok, da kan noen andre få lov til å gjøre det. For ja, min del, så... Nei, jeg må bare grave litt mer, fordi liksom det siste jeg leverte barna i barnehagen før jeg dro hit, men jeg var dum nok til å si til de, vet du hvem pappa skal møte på jobb i dag? Klarte å si til de da.
Og det førte jo til at en avsked med barna ikke gikk så bra, fordi at de ville da selvfølgelig være med på jobb, for de fikk høre at jeg skal møte Langemann på jobb i dag. Det er en ny målgruppe, ja, absolutt. Min fireåring lurte på om du hadde med deg sverd. Det har jeg, skuffende sjelden. Men det er jo selvfølgelig en epoke da. En ting er, i 2010 så lagde vi en tv-serie for Super. Det er faktisk så lenge siden. Men den klikkes jo ivrig på ennå, og det var den første gang vi sier jeg, for jeg tenker sånn ennå, ble laget spesifikt for TV. Før så hadde man bare filmet teateroppsetningen der nede, og det er ikke så veldig, det er bare masse folk som løper rundt og snakker skikkelig høyt. Men de også solgte jo hopetall, men så laget man spesifikt da 26 kvartersepisoder for NRK Super da, sammen med SF. Og den ble veldig fin. Og det var liksom en ny æra i forhold til det mediet for Sabeltan. Og så hadde jeg jo 11 sesonger der nede på scenen på sommeren. Så det er en svær del av meg og oss og familien og alt. Og det er klart, det setter spor hos den målgruppa der. Det gjør det. Når du går på gata og blir gjenkjent, for jeg regner med det skjer titt ofte, hvem er det hvilken karakter er det som oftest kommer opp eller de forbinder deg med? Eller er det spredt? Ja, eller er det spredt over så mange forskjellige ting? Ja, det er litt at det er så spredt, og det er litt at jeg ikke er sånn... Jeg er ikke sånn superkjent nå, og det har jeg det helt supert med. Men i perioder så har det vært sånne peaks. Så det er noen sånne knagger i løpet av disse noen og 30 årene som... Men ungene er absolutt Sabeltan, Langemann, og til dels Greven av Graal, som jeg gjorde i noen år også. Og så er det ofte stemmeting at jeg får høre at liksom, den lyden av dette har folk hatt med seg. Det er jo hyggelig og rart. Det er ikke noe jeg sitter og tenker på eller har tenkt på når jeg har gjort den ene eller de to eller de tre jobbene, så i sum så blir det ja, mye da. Ellers så er det liksom Pelle og Proffen blir jeg aldri helt kvitt, og det er helt dårlig. Og så er det Hotel Cæsar som ble sett av for bløffende mye folk. Halv million om dagen var vi oppe i, det er mye folk. Det er syke tall. Ja, det er syke tall, altså. Da var jeg i hvert fall ganske kjent på gata, liksom. Men det er klart, de siste årene så har jeg gjort veldig mye sceneting, enten konsertvirksomhet eller musikaler og sånn, og det blir det er en helt annen ballgame, for du kan ha utsolgte hus så mye du vil, men du nok en halv million. Da skal du spille ganske mange hus. Det er riktig. Så det er, og har alltid vært veldig forskjellig, da. Men ja, stemmen min og Langemann og Pelle og Proffen er vel kanskje det som oftest går igjen, tror jeg. Ja. Vi synes i hvert fall det var veldig stas da vi fant ut at du var United-supporter. Du dukket opp litt sånn på sosiale medier-radaren. Ja. Om det var en like eller en kommentar på Instagram eller Facebook. Jeg husker det, Eivind. Det sto Håvard Bakke har begynt å følge deg. Ja. Og det var et stort øyeblikk. Ja, har du begynt å følge oss på Instagram? Da husker jeg, og det var du som kom til meg, så... Er det han, Håvard Bakke, som følger oss? Det var stort. Absolutt. Jeg er fast lytter her, så jeg synes dette er minst like stas som dere. Så, det er store ord. Det er... nei, jeg... for å snakke om det vi bør snakke om, så er det jo... nei, jeg har vært United-fyr i veldig, veldig mange år. Det er en så stor del av meg, det er en del av morgenrutinen min å gå inn og sjekke United.no, og jeg er litt sånn irriterende opptatt av det, og har vært med en stund. Hvordan begynte det? Ja, jeg spilte fotball i 8 år når jeg var liten, og jeg startet som keeper, og da var det ikke lag, men en spiller, og da var det Ray Clemens, som ikke har noe med United å gjøre, men da var det han jeg var fan av. Hvorfor? Hvordan? Husker ikke. Og om han da spilte på Liverpool eller Tottenham, sånn, det var litt sånn sekundært. Han var liksom stor helt. Og så var det sånn oppblomstring, husker jeg, av generell fotballinteresse under VM i 82. Det var liksom full pakke med disse klistermerkealbumene, og hvem spiller på hvilket land og hvilket lag. Det synes jeg ble utrolig fascinerende, i tillegg til samleraspektet i det da, med klistermerker og sånn. Og så gradvis så ble det United, og det handler nok om faren min som alltid har hatt det laget, med liksom den historikken fra München og Best og Charlton og hele den. Men første United-laget jeg hadde på et gutterom, det er 84-85 sesongen, med Gary Bailey, Moore, Paul McGrath, Albiston, Kevin Moran, Whiteside, Brian Robson ikke minst, Hughes, altså den. Det husker jeg at jeg så kamper med og av, og ble liksom engasjert. Så klart eksploderer det også for meg
under Ferguson og med alle nordmenn ombord, og hvor veldig mange andre også virkelig ble engasjerte, og derfra og ut så har det nok liksom tatt veldig stor plass. Vi pleier å gå psykologisk til verks i disse hedersgjestepisodene, så jeg tar sats og stiller det største og dypeste spørsmålet vi skal stille i dag, vårt Peder Kjøs spørsmål. Ja, okay. Vi kjenner deg jo godt på scenen og på skjermen, men hvem er Håvard Bakke som United-supporter? Ja, jeg blir engasjert, når jeg ser kamp, og det kjenner jeg i kropp. Som jeg ble, vi har sånn familiekalender, og alle kampene står der, ja. Og vi styrer unna andre ting hvis det kan. Er du dedikert? Ja, jeg prøver å se det meste, og vil gjerne det. Og blir både frustrert og glad av det. Blir mye frustrert i det siste. Men så er det noen, jeg tror både dere og veldig mange som hører på ville slått meg lett på en quiz, for jeg ikke noe sånn... Ja, men jeg kan si kilder sier til Uno at du en ganske nerdete fan. Ja vel, det kan hende. Jeg nok veldig interessert og engasjert, men jeg tror ikke jeg hadde hjulpet dere på et quizlag, altså. Men dedikasjon og... Det hadde vært gøy å prøve da, lage et quizlag en gang. Ja, Team Håvard Bakke. Jeg tror jeg hadde heia mest da, men... Nei, jeg husker nok en del ting, men det er ikke det som trigger meg. Men nei, jeg har tenkt litt på det, spesielt når jeg skulle hit, liksom, for det, hvorfor det fremdeles tar så mye plass i meg, da, på godt og vondt. jeg synes det er fascinerende, og nå er det jo fascinerende, litt sånn negativt fortegn, men jeg slipper liksom ikke helt tak i den der engasjementet, altså. Og har jeg ikke gitt opp på de siste 10 årene, så gjør jeg vel ikke nå heller. Man gjør ikke det. Ja, du kom jo inn nå i en periode hvor du var trøblete på 80-tallet der. Ja, men jeg husker ikke den romantiske rundt Ferguson inn og den FA-cupen. Det har ikke jeg noe bilde av, for da drev jeg nok med andre ting, og min generelle fotballlidenskap. Jeg spilte, og det var jo så viktig, jeg spilte da på Draven i Drammen og Harsnum i Bærum og Norway Cup, og alt. Jeg var aldri spesielt god, og så kom man i en alder hvor du må enten satse eller velge andre ting, og da dukker liksom musikk og rock'n'roll opp i mitt liv, og jenter, og så tenkte jeg, ok, denne stasjonen går jeg av på, så kan dere spille fotball. Og tror jeg fotballen har klart seg helt fint uten meg. Så det er sånn faser i livet hvor man er mer påskrudd enn andre, da. Vi har fått et spørsmål fra Bjarte, kollega Bjarte, og han er jo poetisk i sitt yrke, så, og det går litt på det du snakker om nå, du har for så vidt svart litt på det da, men ok. Døden på Oslo S kom ut i 1990. Mm. Det var også året da Tyskland ble gjenforent, Nelson Mandela løslatt, Irak invaderte Kuwait, og arbeidet med å utvikle World Wide Web startet for alvor. Men dette var også året der Ferguson vant sitt første trofé med United. Hva husker Håvard best fra dette året? Og trodde han at Harry Hole ville dø i slutten av boken Gjenferd, der han leser lydboka? Ja, ja. Det var flere spørsmål. Ja, vidt forskjellige spørsmål. Nei, igjen da, det er liksom faser. Akkurat i 1990 så hadde jeg nok ikke så mye tid til å sitte og se United. Da kokte det bra, og det gjorde det i 1 og 2. Så da var det nok mindre fotball, selv om både Tommy, proffen, og jeg er United, så vi har liksom sett mye fotball sammen nå da. Jeg tenkte at Harry Hole tenkte at her er det ingen som har råd til at han dør ennå. Denne serien er ikke ferdig, men det virket veldig sånn. Og jeg måtte lese det som om han skulle det, uten at jeg hadde fått noe svar på noe annet. Nå har jo alle lest av Dennis Storøy, så min versjon er nok ferdig. Men jeg husker ikke spesielt mye fra det første troféet til Ferguson, nei, annet enn at jeg vet det sånn rent historisk, og det har nok som sagt litt om livsfaser å gjøre, altså. Da var jeg busy med andre ting. Nå var jo mediedekningen på den tiden litt annen enn den er i dag også. Absolutt. Men husker du noe av da Ferguson var under press og enkelte fans krevde hans hode på et fat? Nei, ikke annet enn historikk nå. Hvorfor? Aner ikke. Nei. Jeg kan bare gjette at jeg virkelig holdt på med andre ting. Det jeg husker, som er den første sånn kampen jeg husker at jeg ble ordentlig engasjert i, det har vi tidligere, og det er FA-cup-finalen i 85.
hvor de vel slår Everton med 10 mann. Og da er jeg 11 år gammel. Kevin Moran blir utvist som første mann i en FA Cup-finale. Men de vinner, Northern Whiteside scorer. Og det var en sånn dramatikk i fotballkamp som jeg husker kjempegodt. Og som sikkert bidro til at jeg ble engasjert, da. Det husker jeg mye sterkere enn det som har blitt viktigere sånn historisk sett senere. Og så er jeg jo veldig ombord, som sagt, på det klassiske Treble-sesongen. Og da hadde jeg liksom season reviews og så det om. Da var jeg liksom hekta. Så setter du VHS-er og det sliter ut noen sånne du også? Ja, det altså. Ja. Og det er klart, Solskjærs navn har blitt nevnt et par ganger i denne podcasten, men det er jo noe forferdelig romantisk ved det først, liksom, med alle de som var der og leverte så bra, og selvfølgelig München mål og alt det der, men det er jo hva er oddsene for det, liksom? Det er klart vi blir engasjert av det når vi kommer fra lille Norge. Noe annet ville vært fryktelig rart, synes jeg. Det hadde jo det. Det er der det startet for min del. Så det, ja, helt riktig. Lest Solskjær-bok også, du? Lest inn, ja. Ja. Ergud har lest den, ja. Det var jo Allsaker sin. Ja, den var jo helt grei. En for laget, ja. Ja, den var jo ikke spesielt dyptgående, men det var jo litt garderobeting og litt sånn rundt, egentlig kamp for kamp i hans, var det hele hans periode? Det er interessant nok det. Ja. Jeg leser gjerne sånne ting faktabaserte, som fotball eller musikk, eller, det kan være litt random hva jeg leser egentlig. Du nevnte mange av spillerne på laget da du begynte å følge med på dette. Av de som spilte på den tiden her, hvem var den største for din del? Brian Robson var spesiell. Og nettopp det der med at han var på England, og du skjønte liksom storheten til noen uten at du egentlig kanskje skjønte det helt, da. Men han husker at jeg synes var spesiell, og synes var spennende med Whiteside, for han var så ung. Det er kanskje det jeg husker best. Fortell meg, fordi det var en lavodser at du skulle svare Brian Robson, men fortell til meg som aldri har sett han spille. Jeg har sett YouTube-klipp. Men det er ikke en mann i alderen din som ikke synes han var spesiell. Fortell meg, hva var det som var så spesielt? Ja, nå ber du på en måte en 11, 12, 13-åring svar. Ja, men som du husker det, da. Ikke sant? Det er noen der ute som spiller og som er gode på det og kan score mål, og så er det noen som bare, du skjønner at det er noen som er sjef der ute, og som styrer butikken på forskjellige måter. Keen med en helt annen type autoritet og tøffhet og råhet og sånn, som jeg også elsket. Men det var sånn, det var noe sånn elegans over den. I tillegg til at du så at han jobbet som bare det, men han hadde liksom, jeg liker jo folk som har den autoriteten uten å måtte brøle så høyt, da. Folk hadde respekt for han både på og av banen uten at han trengte å be om den hele tiden. Det liker jeg i hvert fall nå. Jeg kan ende at det var det jeg likte da. Jeg har vært så heldig at jeg spiste middag med Brian Robson. Og da følte jeg at det er ikke rettferdig at jeg sitter i den stolen her akkurat nå. Det var et arrangement på en pub i Bergen, en sånn Q&A. Det gikk kjempefint, og som du sier, veldig, det er en aura der, en autoritet, en naturlig autoritet, men utrolig varm, og på en måte, det spilte ingen rolle hvem, at jeg var en nobody for han, da. Det overrasker meg ikke. Det er litt sånn, det er litt det han utstråler også, synes jeg. Og jeg liker jo per definisjon sånne folk veldig godt. Bedre å la beina snakke igjen kjeften innimellom. Og så følte jeg på at det var Bjarte som skulle sitte der, for han har jo det samme forhold til Robson som det du har, men han kunne vel ikke komme over fra London eller hva det var, så jeg følte at det er egentlig feil mann som gjør det her. Men vi har snakket om det, Fredrik, at det er en fyr vi egentlig burde lage en spesialepisode på, fordi det er så mange av dagens, fra vår generasjon da, og enda yngre, som ikke skjønner hvor vanvittig han var, og grunnen til at han på en måte ikke har det samme omdømme som Cantona og de resten av gutta, er jo fordi United ikke vant noe særlig, rett og slett, i hans storhetsperiode. Og de hadde i hvert fall ikke vinn noe uten, tror jeg. Så ja, nei, det tror jeg dere med hell kan gjøre, og som treffer mange som er på min alder og oppover, da. Vi må takke Bjarte for et veldig gøy og sammensatt spørsmål, og så må jeg takke Bjarte for at jeg skjønner mer av økonomien rundt United for tida, og hva dette faktisk, hva som foregår, og hva som, det synes jeg er så deilig, de tingene som han lager for dere, for det er litt sånn økonomi for dummies også, at hva er det egentlig det betyr, da?
eller hva kan det bety på kort sikt, lang sikt og sånn, så, så ja, takk til Bjørte for det. Han har lært mange han om hva som skjer i regnskapene til Manchester United. Vi har fått mange spørsmål, Håvard, okay. Mange om karakterene dine som vi skal komme litt tilbake til. Men et av de handler om hverdagen din. Rekker å se alle kamper med tanke på skuespiller og artistkarrieren din, spør Andreas. Ja, jeg ser det jeg kan, hvis ikke det helt kokosfamiliært, og jeg tar de hensyn, men de lar meg også se hvis det står i kalenderen og det passer på en måte. For du har en kalender? Ja, vi har en familiekalender hvor alle kampene blir plottet inn, ja. Ellers har jeg sett mye halve kamper i vingen på teater og sånn, ja. På en mobil og så, fader meg inn. Ja, så mange jeg kan, og fremdeles fungere familiært og profesjonelt, vil jeg si. Ja. Hva, hvis du skal skreddersy din egen matchdag liksom, og ha full frihet, familien er liksom tatt hånd om i de to timene, er det i stua, eller vil du på pub, eller vil du se det med kompiser i TV-stue? Hvordan vil du... Jeg har jo klart sett flest alene, så, og det er helt fint det, men jeg synes det er gøy å se med noen på fotballpub og sånn, det er veldig hyggelig, uansett hvordan det går, da kan man liksom trøste hverandre, eller juble sammen, så det liker jeg godt. Nettopp kanskje fordi det ikke er hele tiden. Mm. Men skiller du også på hvilke type kamper du vil se alene, og hvilke du vil se med kompiser? Der er det et veldig klart skille for min del. Ja, det overrasker meg ikke, Fredrik. Jeg begynner å kjenne deg litt nå. Nei. Altså, jeg får stå i det, liksom. Det er klart, ikke sikkert jeg går og ser City United på... Bohemen, eller så. Nei, for da vil jeg være i fred, som du sikkert har skjønt. Så det er liksom, man trenger ikke å legge huet på hogestabben. Det er klart, men nei. Det er mer om sjansen byr seg, tror jeg. Skjønner. Det er forskjell på folk. Ja. Og godt er det. Ja. Eirik, jeg lurer på hva din største opplevelse er, men du har vel en slags forbannelse over deg, har du ikke det over? Og det må jeg jo fortelle om, for dette handler litt om både jobb og familieliv. Jeg har jo stort sett alltid vært pappa, jeg har to store jenter og nå en liten sønn. Så det har ikke blitt så mye fotballturer på meg. Jeg har sett United 3 ganger. Jeg har aldri sett United score mål. Og ikke bare har jeg aldri sett United score mål, jeg har sett 3-0-1-tap mot storheter som, hold dere fast, Derby, FC København og West Bromwich. Ja. Så jeg tror at jeg aldri skal se United, for jeg tror det ikke tjener noen noe godt. Men det hadde vært gøy å oppleve en scoring på Old Trafford en gang. Det der er jo på den tiden der klink trepoengere og målfester. Ja. Altså det skal sies da, Derby, det, ja, igjen meg og årstall, det var, da hadde de allerede vinn i ligaen, altså med Beckham og med gjengen som tok parademarsjen, det var siste kamp for sesongen, og pokalen ble liksom, det vist frem, så det var en bonus og stas, og det var ikke en kamp som noen av de orket eller gadde eller trengte å vinne. Nei. Og det var helt åpenbart. Ja. Så det var ikke så farlig, men nei, klart 0-1 i parken og sånn, det var skrell. Kaldt? Ja, ganske kaldt. Ja. Jeg husker det mest spennende den kvelden var å sitte bak denne målen når Scholes og gutta hadde et skuddoppvarming. Det var å leke med livet. Men kampen som så da var ganske kjedelig, og den siste var West Bromwich under Mourinho. Da var vi en guttetur i Manchester som var veldig hyggelig, men den kampen var jo som å se maling tørke, altså. Det var forferdelig kjedelig. Det har vært tunge år, altså. Når du nevner Mourinho her, så det føles ganske fjernt, men det oppsummerer jo mye av de siste 10 årene. Ja, og da var det litt sånn, da hadde det vært så mye, og det, som du skjønner, altså, er liksom, det er ikke så mye statistikk, eller så, men fotball er liksom opplevelser og følelser og glede, og gjerne frustrasjon og engasjement, men det var så traurig, og det var så surmaga, og det var så negativt ladet. Og jeg ble sånn, det blir så lei, hvorfor i all verden skal jeg fly over og kjøpe billett og hotell for å få en sur fyr på siden med et lag som bare... Og så kommer Solskjær inn, og da var det fullstendig vårslepp, og kalvene fløy ut av... Det var jo og greit, det hadde kanskje ikke lengre levetid enn det fikk, men det var ganske gøy. Mm. Veldig. Og det var positivitet, og det var glede og smil, og... kanskje man-management på et nivå som vi ikke hadde sett på en stund.
Da blir jeg glad. Mm. Jeg blir glad av glede, men jeg blir ganske sur av surmaga ting. Mm. Så enkel jeg, og da det litt overførbart til i dag, og jeg mitt største øyeblikk i nyere tid Rasmus Høylinds scoring mot Villa, liksom. Mm. For da ser jeg genuin fotballglede, mm. og en fyr som jeg unner av hele mitt hjerte å gjøre det, han kommer ikke til å frelse oss på noen år, han burde hatt en makker som fungerer, og det som vi ser med han nå, men jeg helt realistisk i forhold til forventninger og alder og alt sånn, og kanskje bedre enn man kunne forvente, men det som skjer da så forløsende, og den gleden, ikke TikTok-formatert feiring, mm. eller bare pur fuckings idrettsglede. Jeg nikker så mye jeg kan her. Ja, ja. Som også heldigvis de andre virkelig helhjertet tok del i, synes jeg kunne se da. Det ble jeg glad. Ikke sånn... ikke så mye dette. Ikke så se på hvordan jeg lider inn i hodet mitt, eller se hvordan jeg så smart med dette, og ikke snakke og bare... Nei, men spill fotball, du. Ja. Så kommer det andre av seg. Ja, så andre kommer av seg selv, skjønner du. Bare gjør det du skal. Da blir jeg glad. Det er ekte, eller si første mot Tottenham, eller if say, Rashford mot Tottenham, da kommer jo dystefeiring da selvfølgelig, men gjerne med Høylund, for jeg synes i han og med han, så det er noe sånn deilig filterløs da, som jeg synes jeg ser veldig sjelden, som gjør at selv når de skårer eller går bra, så blir jeg ikke så glad som når han skårer og blir glad. For det er noe... Ja, det er jo de improviserte feiringene som også blir historiske øyeblikk. Synes, altså Solskjær på kamp nå, Rooney mot City som på en måte... Det er der og da, mens det har ikke den samme effekten for meg. Altså, hvis du gjør den samme feiringen for 100. gang, målet kan sikkert ha vært flott, men du ser ikke på det bildet og tenker, det var den scoringen. Mm. Jeg mener, dette er en lang diskusjon, for jeg mener jo det som mentalt, det burde jeg på vidne nå, men jeg mener jo at hvis mentalt du er der, at du mer planlegger feiringen av scoringen din, enn å være fokusert på å få den scoringen, så er det allerede der noe som skurrer da. Når du bommer på noe, eller får en dommeravgjørelse mot deg, eller et eller annet som ikke går din vei, hvis fokuset er på klaging kontra å jobbe den opp, så allerede er vi ute og skli, da. Mm. Og det synes jeg ser alt for mye i United, men også i fotballen, og jeg synes det har vært, hvorfor har ingen forsket på, sier Bruno da, som er genial på veldig mange måter, men som jeg synes er vanskelig å like. Det blir vanskeligere og vanskeligere å bli helhjertet glad i, dessverre. Tross stats, tross innsats, tross, og for meg, går det på de tingene som har blitt snakket mye om her. Hvorfor har ingen forsket på hva koster det egentlig av energi det han driver med? Mm. Altså i sum i løpet av 90 minutter, eller han eller Rash eller Anthony også, hva koster det faktisk av fett i hjernen og skarphet som du kunne ha trengt for å ikke slå den neste corneren rett i førsteforsvareren igjen? Kan det hende at du kunne trengt den reserven til noe positivt? Jeg tror det. Godt poeng, ikke minst fokuset. Ja, ikke minst hvor det smitter over da, på alle andre. Og selvfølgelig smitteeffekt, spesielt med båndene på kapteinen. Altså, jeg synes det der har så mye å si, og jeg er ikke noen god fotballspiller, eller kan ikke nok om det, men jeg jobber også ganske mye med gruppedynamikk. Og det, selv når du spiller Les Miserables, eller hva du nå spiller, du trenger ikke bare han som skårer, eller tar den høye tonen, du trenger et helt ensemble som gir deg en opplevelse i nærmere 3 timer, eller så detter du av, og kjøper i hvert fall ikke billett igjen, for det er ikke nok. Ikke sant? Og det å spille hverandre gode, og være en gjeng som løfter dette til noe annet, det er viktig. Og det synes jeg ikke alltid ensemble United er så gode på, da. Når du har vært innom noen enkeltspillere og litt sånn, og vi er jo i et, skal vi tro det, at vi er et veiskille i historien her. Inni oss er på vei inn med Sir Jim Ratcliffe. Hva tenker du om det som foregår på Old Trafford akkurat nå? Ja, måtte du ha rett, fordi jeg fortsetter uten noe nytt. Det hadde ikke fungert. Nei, det er ingen annen utvei, liksom. Og jeg... Mulig er naiv, mulig er romantisk, men jeg synes jo måten de har startet dette på, måten de fremstår, måten de gjør seg tilgjengelig på, kjøper United We Stand, snakker med pressen, snakker med ikke minst staben og sier hei, dette er en spade, den kalles en spade. Det tror jeg fungerer.
veldig bra. Og jeg, men at det kommer til å ta tid, absolutt. Og mye lengre tid enn både jeg og andre skulle ønske. Mm. Men jeg synes vi ser noe genuint i det. Ja, pengefyrer, ja, businessmen. Men det er noe som vi ikke ville fått med Kuwait, tror jeg. Ja. Mm. Det gjør meg glad. Det handler heldigvis, i hvert fall for meg, om mer enn bare penger og mer penger. Mm. Jeg synes ikke, penger har tilført veldig mye i fotballen. I hvert fall ikke når vi kom fra, eller til et visst nivå. Derfra videre så har du bare sporet av. Jeg skulle ønske det var lønnstaket i Premier League. Bare 100 000 i uka. Da tjener du bare 50 mil i året, stakkars. Liksom, hva i all verden skal du med 250 000 pund i uka? Da? Hvem, det er ingen som... Og derfra, og da synes jeg bare det drar negativitet og feil fokus med seg. Men ja, jeg er 50 år gammel, men sitt og se på, jeg elsker jo Welcome to Wrexham. Mm. Ja. Ja, det er en Hollywood-historie. Ja, det kom penger inn der, men den dokumentaren handler om at det er to fine fyrer i bånd. Men også, det er jo historien om en by. Det er historien om en klubb, om en bane, om puben, om hun, om han, om mennesker, og om fotballkjærlighet og glede. Jeg blir så glad av den serien, og så snur jeg meg for å se på Manchester United, og så skjønner jeg hvor langt unna vi er. Mm. Ikke sant? Og alt som kan minne om det, som vi ser i den dokumentaren, eller fra non-league, da, eller fra lavere, det synes jeg er så mye hyggeligere enn veldig mye av det vi ser på det nivået vi befinner oss på. Mm. La meg spørre deg, fordi Sir Jims inntog i United nå, det, jeg hører at det gir jo et håp i deg. Mm. Men for min del personlig, så er det så mange ting som har skjedd i løpet av de siste 10 årene, som har gitt meg fornyet håp. Mm. Så fremstår dette helt annerledes, og kanskje for første gang en god grunn til det jeg vil si er et mer realistisk håp. Men det at du nå håper igjen, skremmer deg litt også? Nei. For dette synes jeg det er hold i. Dette er på en måte... Men har du håpet mye tidligere også? Har du tenkt at Mourinho kommer og dårner seg? Nei. Eller? Nei. Jeg fikk det blodet brusa ikke hos meg, hverken med Van Gaal eller Mourinho som fortegn. Altså. Mois da? Han, stakkars, han kunne jo ikke vinne. Nei. Altså, han kunne jo ikke vinne, uansett hvor god eller dårlig jobb han gjorde, kan man analysere, men det var helt umulig oppgave. Mm. Og den stallen han også fikk i fanget, det var en gjeng som overpresterte på det siste ligagullet, så det, han fikk ganske dårlig kort på hånda. Det, men... Så håpet nå er det er noe i det? Ja, det synes jeg. Alt det andre har vært å prøve å plastre et knekt bein liksom, hele tiden. Ja. Og nå er det liksom et lengre sykeleie som gjør at jeg i hvert fall synes det er litt mer grunn til å håpe på sikt. Jeg tenker at nå er det en ren, frustrerende ventefase. Mm. Og alt som skjer av positivitet nå, som vi kan ta med oss, er bra. Skjer det topp 4-5 i år, synes jeg det er helt utrolig, for det tror jeg ikke noe på. Nei. Tar vi et trofé i år, er det helt... Det tror jeg i hvert fall ikke noe på. Nei. Alt av positivitet over der vi er nå i denne fasen synes jeg er bra. Det er vondt, men det er bra. For dette må, denne nåla må nødvendigvis peke oppover, sagt men sikkert, tror jeg da. Mm. Men det er mye som må gjøres, altså, herre min hatt. Som du vet, Håvard, vi har ikke noe Robson-jingle. Nei. Så vi kjører den her. When the seagulls follow the chalk, it's because they sing sergeants. Ja, jeg har fremført mye rare tekster i min tid, men det der topper mye, altså. Ja, ja, den er faen meg ganske høytflyvende. Den der, apropos ikonisk improvisasjon, jeg vet ikke hvor... Mener du, var det noen snakk om det i taxin med advokaten hans? Eller jeg mener jeg har lest en historie om det, men... Ja, og han kunne gjøre akkurat hva han ville. Ja. Det er så kult med han bare... Hva synes du om han som skuespiller? Og artist?
Ja, ja, det, ikke, det nesten, han kom jo i, han kom, hjem til deg. Nabolaget. Skal du dit? Nei, jeg skal ikke det. Jeg, da ser jeg heller en United-video fra hans glansdager, ja. Tror jeg, nå at han skal... Og det vel litt svaret på det jeg vil lurte på, hvis man som skuespillartist, kanskje? Ja, jeg har vel ikke sett, noe glimt som skuespiller. Ja. Det er ikke katastrofalt det. Men jeg trenger ikke få en hel aftens konsert med Cantona, tror jeg. Nei. Det tror jeg kanskje ville ødelagt bildet bedre, mer enn å bidra til det, for min del. Jeg synes det ødelegger litt for Cantona, at det der mystikken rundt han, det ikoniske med Cantona, all den nysgjerrigheten jeg har hatt på han, det dør litt ut, altså. Når han skal stå der på en scene og synge av tre konserter i Norge, da blir han ikke så mystisk som han var. Nei, altså, ja, men jeg høyer på at han må få lov til å gjøre hva han vil, da. Altså, det ikke ødelegger. Dette er litt det jeg har levd også, på en måte, uten sammenligning for øvrig. Men jeg har også liksom gjort noen ting, og så skal du spille band nå. Ja. Ja, jeg gjør faktisk det, jeg har gjort det først faktisk, men ikke sant? Altså, så jeg, absolutt, gi han friheten til å både male og gjøre, altså for all del så mener jeg at det ikke rokker ved hans storhet, da, men jeg trenger ikke å kjøpe plata, kjenner jeg. Nei, riktig. Kjøpe plata, hørte du det? Det er en gammel mann som lytter, ja. Vi er gamle nok til å henge på den. Nei, jeg husker Pete Boyle solgte CD-er han på Bishop's Place med sine chants. Ja, ja. Ok, fra Cantona til Scott Wallace. Vi har fått... lytterne er kreative, altså. Det skal de ha all honnør for, så her kommer det noen godbitter. Alright. Ok, hvem er verst av Scott Wallace og Glazers, spør Henrik. Du får jo nesten ta oss... Det er ikke sikkert alle som lytter av Hotel Cæsar, men det er jo en... Jeg var jo ung da jeg så på Hotel Cæsar, og det var litt i smug, og mamma og pappa ikke så fan at jeg så på dem, eller så på det, men han var ikke så veldig snill. Nei, han var... Var den verste i serien? Han var en fyr... Han var i seg en briljant forretningsmann, men han hadde... Vi bestemte, når jeg startet å spille, at vi bare... For å gjøre han interessant nok, så bare fjernet vi empatigenene hans. Ja. Og det gjør at, og det er ganske, det er en interessant øvelse, hvis du ikke tenker på konsekvenser overfor andre overhovedet, da åpner mange dører seg. Både i liv og i business, og det brukte han for det var verdt da. Nå opplever jeg kanskje at empatigenet til Glazers også er borte. Så likhetene er kanskje større og flere enn man skulle tro. Det er ikke noe kompliment at du synes det er vanskelig å svare på henne for Glazers-familien. Jeg synes nesten de er verst, for de utgir seg for noe annet, på en måte. Ja. Eller for han var det på en måte etter hvert liksom, hvertfall regnord for penger, det er mer enn du får fra de, altså. Regnspikket ond, ja. Jeg tror det var Scott Wallace eller Scott McTominay, ja, da var jeg spent på. Ja. Men der er svaret enkelt vel. Ja, det er, ja. Nei, stakkars han, det er ikke hans skyld at han blir plukket her. Nei, han gjør så godt han kan. Ja. Er Scott Wallace også United-fan, spør Nikolai. Det frister bare å si nei på det og gå videre. Nei, men han var skotte, så han, det tror jeg vi hadde. Jeg tror det var det tror jeg faktisk vi hadde en scene på. Vi snakket, jeg husker ikke om noen Rangers eller Celtic som var laget hans, men et av de. Ja. Så han er skotsk, ja. Får du déjà vu til tiden i Hotel Cæsar når du følger med på United om dagen, spør Erik? Ja, det var omtrent like dårlig drifta til tider, så svaret er ja, det er noen paralleller der også. Kanskje litt mindre utroskap og sånn i gangene for alt jeg vet, men... Litt intriger er det United også. Litt intriger er det United også, ja. Litt kjedeligere persongalleri, det er det. Det er det. Vi går til et informantspørsmål. Ok. Hvilken middagsrett ville Håvard servert sin favorittspiller? Oi. Uno kan nemlig avsløre at Håvard Bakke er en svært god kokk. I følge våre kilder. Har du kilder på det? Jeg er i hvert fall glad i å lage mat. Ja, hva skal jeg lage da? Og hvem kanskje? Ja, altså, hvem er din favoritt United-spiller? Om det er Robson da, eller... Ja, det kunne vært stas det. Jeg skulle gjerne hatt en middag med Solskjær også. Apropos, jeg tror det hadde vært hyggeligere med de folka du kan prate litt med. Ja. Og ikke sitte og liksom, gå på nåler, det, og, liksom, og hva som er greit og ikke greit. Mm. Nei, jeg lager jo i og for seg noen gode pastaretter. Jeg er glad i å plukke sopp og bruke det i noen saus. Nei, det er ikke så... Ja, nei. Fotballspillere er jo veldig glad i pasta. Ja, det er jo det, ikke sant? Og så holde vekt og alt det der. Kanskje en god pastarett med noe, ja. Og hva er en god pastarett? Nei,
Nei, det hender at jeg improviserer fram noe med litt sopp og litt ja, grønnsaker og kanskje noe kyllingbryst eller noe salsiccia-pøls eller et eller annet som må gå litt fort også. Det, jo, det skal helst på bordet litt fort i en familiesetting. Men jeg lager all maten og gjør det gladelig, altså. Ja. Men det gøy å ha litt god tid og ha litt vin i glass og ha litt sånn, det koser jeg meg med. Det kan jeg gjøre alene også, altså, bare sånn for å kose meg. Mm. Ja, vi har fått spørsmål om andre favorittspillere. Du har nevnt Robson, men jeg må bare finne det her. Mr. Evebo, favorittspiller i dagens United-tropp. Jeg snakket litt om Bruno, jeg snakket varmt om Høylund. Ja. Nei, det der er altså å heie på et lag, og så er det folk som det er, man heier jo på prestasjonene, men jeg synes det er vanskelig å liksom bli genuint fan av dem, eller og der, i den potten der, så ramler jo Bruno og Rashford og i hvert fall Anthony, og og da blir jeg blir glad i Lisandro Martinez, for det er noe ekte der, jeg blir glad i Høylund, som sagt, for jeg opplever at det er noe ekte. Veldig lett å bli begeistret for Kobe Mainu, selvfølgelig, for tiden. Fordi jeg opplever at de er der av de riktige grunnene, liksom. Ja. Mm. Det er ikke... At de krummer nakken og gå på, i stedet for å tenke at hvis de får seg en smell, så nå får jeg pes på sosiale medier, eller nå synker markedsverdien min, eller nå ryker Barcelona eller Real Madrid, eller meg, liksom. Mm. Og det er, synes jeg, det er mye av. Noen er rett og slett ikke gode nok lenger. Altså, igjen, vi har jo kjøpt halve fotball-Europa på hell de siste 10 årene, synes jeg. Mm. Elsket jo Varane før. Ikke sant? men han går jo stykker hele tiden, dessverre. Ja, Casemiro hadde jo vært en våt drøm for 5 år siden. Ja. Og god i fjor, men... Kanskje det er mer realistisk at han er som han er i år. Altså, ja, igjen da. Jeg håper at folk får en litt annen policy på kjøp og salg. Og da kan vi jo gå videre til spørsmålet til Joakim, som føler at Langmann er kapteinen til Sabeltan. Og hvilken United-spiller er da mest lik Langmann? Ja, det er han, det gode. Langmann følger jo kapteinen sin som en skygge, da, og er veldig lojal og backer sin kaptein vår, Bruno, da. Mm. Det er jo det. Men det er, det må være lov å være litt skuffet over at det ikke er flere spillere som i hvert fall utad fremstår som ledere i den garderoben. Altså, ja. du nevner Varane, vi har en Casemiro som har vinnit alt som kan vinnes, vi har en Rashford som skal være symbolet på hva det betyr å være Mancunian i Manchester United i 2024. Men det er liksom bare, det er jo Bruno som er kapteinen, som du var inne på i stad, han flyr rundt der til synelatende mer opptatt av dommeren og VAR og alt det andre som han ikke kan få gjort noe med. Ja, og det, alt du ikke kan få gjort noe med er waste of energy, uansett hvordan du blir å vende på det, i livet eller på fotballbane, og det er ikke noe hjelp for han eller for noen av de rundt. Jeg synes det er interessant... Jeg vet at jeg sporer litt av, men hva, i forhold til folk som kommer og underpresterer da, eller som ikke har det bra i United, hvor stor del er United-kultur som vi snakker mye om, og hvor stor del er personlighet og apparat? Der tror jeg det er sånn 50-50. Jeg synes det er urovekkende med Mount og den leieren nå. Det tror jeg han opplever ikke som en fyr som er dårlig personlighetsbaggen. Så der er det noe som skurrer, ikke sant? Eget medisinsk apparat, altså møtt noe han ikke liker, som ikke hjelper han i sin fremdrift, som jeg opplever er med et riktig og oppriktig fortegn, da. Sånn som jeg leser han som person, kontra Anthony, for eksempel, som jeg... liksom, hva er hva? Det er vanskelig å knekke, og hva er den dårlige kulturen? Er det da de andre personlighetene som tar over? Er det revvatreninger? Er det revvafasiliteter? Hva er de tingene? Er det samme? Er det forskjellig? Hvem er i hvilken... Altså,
en god, god idrettspsykolog hadde stått kjempehøyt på min ønskeliste. Mm. Ikke gå til venstre når det går til høyre, men liksom skru om noen mentale brytere, ikke sant? Det blir sånn, hvordan disse, altså sett Sancho, Anthony, Rashford, og det blir frustrert, og det går i protest, og det blir det ene med det andre. Leser ikke sin egen statistikk, eller sånn? Mm. Altså, det er ingen som vil kjøpe deg nå. Mm. Du må jo være skikkelig god her ganske lenge før det er aktuell. Altså, hvor er liksom selvinsikten og realitetsorienteringen i det? Det blir helt sånn, jeg skjønner at du på bakgrunn av fjoråret kan tenke det, men det er lenge siden det nå. Mm. Jeg forstår ikke liksom, psykologien i det heller. Nei. Og at du ikke skjønner, altså, du kan ikke signere for Manchester United for 80 millioner, og så komme til Old Trafford og bare, på en måte, nå er jeg superstjerne. Her skal jeg heve lønn, jeg, i 4 år. Dette kommer til å gå seg selv. At de på en måte ikke skjønner det, eller blir fortalt det av sine agenter, at ja, du kommer til å tjene mer penger enn du noen gang kommer til å trenge i livet ditt, men i Manchester United, så du må jobbe beinhardt hver eneste dag, for det er en klubb med både sportslige og kulturelle utfordringer. Mm. Og vi vet jo at Erik Ten Hag jobber med det her hele tiden. Han har forhåpentligvis også introdusert en sportspsykolog som Ralf Rangnick gjorde, men min frykt er at nei, men de er ikke interessert i å ta imot tips eller råd på hvordan de skal prestere bedre. Dette kommer også fram når vi snakker med Kildereivind, at spillerne omgir seg selvfølgelig med ja-mennesker. Mm. For hva er agentens motivasjon? Det er penger. Så det å flytte på en spiller er jo en inntekt, det er du motivasjon i. Så hvis en trener kommer og forteller at du er for dårlig, så er jo det drømmemelding for en agent. Ja, det er min mulighet til å flytte deg videre og tjene mer penger. Mm. Og agenten vil jo ikke si at du, nå hører på treneren din, jeg er helt enig med han. Han vil jo si, nei, hva er det han snakker om? Du er mer enn god nok, du. Mm. Og i bond så er det også familie som er akkurat på måten her. Og dette tror jeg Samuel Luckers også messet ganske mye om i Manchester United News, at han får da meldinger fra familiemedlemmer av spillerne etter spillebørs, etter avisartikler, som jeg synes Luckers skriver mye rart, og kan skjønne at mange reagerer på enkelte ting. Ja. Men det er også sånn helt ålrette ting langt innenfor som familiemedlemmer, sånn, nei, slutt å skrive sånn om sønnen min, eller broren min, eller så de har jo mennesker rundt seg som bare dyrker denne egoismen. Mm. Så jeg skjønner at det er vanskelig for dem, men det er noe med, de har null evne til selvinsikt, eller å se seg selv i speilet, det er alltid problemet virker å være om noen andre, da. Og så har du noen få, da, Scott McTominay, så jeg tror at du da, når du får det du ber om, vet du, Scott, nå må du oppringe at du må gjøre sånn og sånn, så gjør han det. Ja, det er ikke noe klaging, du får ikke noen telefon fra familiemedlemmene dine. Der tror jeg liksom mye av kjernen også ligger, og det du sier med Mount og Anthony, forskjellen der tror jeg også er veldig interessant, da. For hvis Mount kommer fra Chelsea og merker at hei, ting var jo bedre i Chelsea, jeg må optimalisere min hverdag for at jeg skal prestere best mulig, så lever jeg veldig fint med det. Men det blir jo selvfølgelig konfliktfylt i en ny klubb. Men det er en ærlig hensikt og motivasjon, da. Kontra det at, jeg vet hva, jeg presterer ikke fordi at han er sånn og han er sånn. Det blir helt annerledes. Nei, jeg skjønner det, og jeg er i for seg enig i det du sier, og i veldig mange sammenhenger, men så tenker jeg sånn, ok, si at du er agenten til Martial, da. Mm. Og det er lett å ta han. Og vi skal ta han for makan, altså. Mm. Men det er ikke sånn at den markedsverdien der flyr om den. Men der er pengene han tjener i United gode. Så da lurer jeg også på, hva sier agenten? Sitt rolig i båten her og tjene pengene. Og da er det jo bare en dårlig fyr. Altså, liksom, skal du da visne bort med å spille 3,5 kamp i sesongen i x antall år, for så å få en bra sign on fee for? Hvem er det som skal kjøpe eller signere gratis Martial til sommeren? Altså, er det en klubb som er høyere profil enn Manchester United? Jeg tror ikke det, altså. Nei. Vi skal være heldig hvis det ikke er et nivå under. Ja, ja. Eller det blir jo Tyrkia da, eller Saudi-Arabia. Liksom. Ja, det er sånne ting du ser fra nå. Og det er jo en... velbekomme. Ja. Liksom, og hvis du vil sitte og være en dårlig fyr og en dårlig spiller i et halvt år til, for å tjene litt mer sign-on-fee for å spille for Fenerbahce, så gratulerer med dagen. Da får du gjøre det da, for da trenger i hvert fall ikke vi deg. Og ikke har vi gjort det på en stund heller. Nei, jeg synes det der er... Men igjen, det der med
er det litt sånn, igjen føler jeg at det blir han gamle fyren, men det litt sånn tegn I tida. Hvis du har spilt dårlig, og blir fortalt det på et så høyt profesjonelt nivå, så må du tåle det, og så må du jobbe med å forbedre deg for å ha en bedre prestasjon. Mm. Hvis ikke du, eller apparatet ditt, eller familien din, eller advokaten din, tåler det. Mm. Altså, det jo sånn verden har blitt. Ingen tåler å høre at det ikke bra nok lenger. For da, altså, hvis du sier noe gærent på en barneskole nå, så rasler foreldre med advokater. Mm. Altså, sånn har det blitt. Mm. Og for seg skal det ikke være sånn I et profesjonelt nivå. Det sånn har det blitt. Mm. Det supertrist. Du vil ikke ha tilbakemeldinger. Du vil ha positive tilbakemeldinger. Og får du ikke det, så er det ikke greit, på en måte. Og det... Og for hvordan skal de forbedre seg da? Hvordan skal de yte? Jeg skjønner ikke. Men det jo et yrke som preges av anmeldelser, Håvard. Ja. Hvordan har du lært deg gjennom en lang karriere å håndtere det? På godt og vondt? Nei, altså... Jeg også har prestasjonsrettet yrke, liksom, med resultat. Ja, det handler jo mye om det, igjen på et annet nivå, med litt andre penger involvert. men det må man også like, da. At det litt vanskelig for at vi skal trene I nye ting, for at vi skal bli bedre sammen. Det ubehagelig å møte opp første prøvedag, og skal jobbe seg gjennom noe I 7-8 uker, fram mot finalen eller premieren. Du må utenfor comfort zone, du må stille deg sårbar, du må se hva de andre bringer til torgs, for at, fader, hvis han eller hun gjør det, da kan jo, nå blir det noe bedre enn jeg kunne klart alene. Ikke sant? Så dynamikkene ikke helt ulik. Men du må like det, og du må tåle å ikke være bra hele tiden. Du må tåle å lære, eller være ydmyk til å lære, eller bli flinkere, uansett hvor lenge du har holdt på. Og så det også drevet for min del av, dette jo de langt forbi. Men jeg fremdeles ganske drevet av det faktum at folk gidder å kjøpe billett. For såpass hands-on jeg fremdeles, enten det på en musikal- eller teaterscene, eller en konsertscene, eller hva det at jeg vet at jeg står ikke alene der på noe som helst måte, men jeg eller vi hadde ikke hatt sjans hvis det vi leverte var så dårlig at folk sluttet å kjøpe billett, eller sesongbillett. Da. Mm. Vi helt, det våre arbeidsgivere, og du skal ikke levere I mitt yrke, selv etter noen og 30 år, veldig dårlig, veldig lenge, før de slutter å kjøpe den billetten, og da har ikke jeg noe å drive med. Nei. Det en motivasjon som jeg liker, og som jeg synes skal være der. For det ikke noe menneskerett å drive med det jeg driver med, eller det disse fotballspillerne driver med. Mm. Du må på en måte et eller annet nivå gjøre deg fortjent til det, og det synes jeg helt ok. Mm. Ellers kan noen andre gjøre det. Jeg skal til at trekke en parallell her. Jeg og Fredrik jo nå de foreldrene som kommer hånd I hånd med våre barn og kommer bort til Langemann og spør kan vi få ta et bilde. Du på den andre siden av det. Vi har snakket litt om det på kontoret I det siste. Hvor mange United-spillere som tar seg tid til å signere autografer og ta selfie med fansen som... kommer, noen betaler mer penger enn de egentlig har mulighet til å betale I England for en billett for hele familien på Old Trafford. Andre kommer fra Norge og har ikke sett United score før. Du som på den andre siden av det her, hvor mye ser du at det betyr for den fireåringen eller seksåringen som står der I Langemann-kostyme? Helt enormt. Og igjen, vi snakker om likheter I to forskjellige verdener, bare for å presisere det, altså jeg ikke helt idiot, men det sammenlignbart, og jeg mener at det ikke noe, for meg det I hvert fall ikke noe oppoffrelse heller, det ikke sånn, åh, nå må jeg det. Mm. Jeg tok ikke 11 somre uten ferie, for at det kreativt helt fantastiske utviklingsmuligheter I Sabeltan-universet. Jeg gjorde det for at det var en fantastisk arbeidsplass, og en opplevelsesarena som jeg likte å være en del I og av. Men når du kommer på jobb der, I sivil I nitida, og skal spille klokka 11, og det kryr av, selvfølgelig flest av hans sortkledde, men en del av mine karer og jenter, det inspirerende. Mm. Og det gjør at selv om vi spilte 6 forestillinger I uka, de må få, ikke sant? De har kommet fra Bodø og Alta og fra Trondheim og ikke sant? Har brukt hele feriebudsjettet på å komme til Kristiansand. Blant annet for den opplevelsen skal jeg gjøre noe annet enn å innfra. For meg det helt utopisk.
Og for meg nettopp de møtene der da. En ting på scenen og livesetting, hvor jeg alltid satt og skanna ruta mi når vi seilte inn med Sorte Dame, som man i for seg aldri blir lei. Det det fett. Det vet du. Men så skal jeg jo liksom opp der og synge den låten, og skal jeg opp der og synge den låten, og dette jo lagt. Og da sto jeg konkret og skanna ruta mi for å se om jeg kunne finne der har jeg en. Der har jeg en. For da kan jeg live opp min hverdag, og ikke minst hans, ved å plutselig bare stå der. Ja. Og det magi, ikke sant? De sekundene der, hvor jeg får øya til han fireåringen i mitt kostyme, og jeg 1,90 høy, og han liksom ga... Det fett. Der Langemann. Det oss to. Foran meg. Det oss to, liksom. Og så jeg videre. Det der, og ikke minst når vi traff barn etterpå, veldig mye sånn meet and greet med... syke barn, kreftsyke barn, barn med en tøff hverdag, masse downs, altså, de tingene der hvor du faktisk får lov til å komme inn og gjøre en forskjell, da, i kraft av å være han sjørøveren med frakk og fletter, som man kan ha distanse til eller ikke, men det var for meg veldig mye av beholdningen i akkurat den jobben, da, som gjorde nok at jeg sikkert ble der flere år enn av det rent kreative. Det synes jeg var skikkelig, skikkelig fint å få lov til å være en del av. Det var veldig fint å høre på, Håvard. Ja, så bra. Du, ja. Det, nei, men det igjen, dette handler om holdninger, da, og det... jeg blir 50 og har fått lov til å holde på med at det jeg elsker ble yrket mitt i mange 30 år, jeg håper i mange år til. Jeg ganske utopisk med han guttungen i gutterommet i Drammen, altså. Det var ingenting som skulle tilsi det. Og de rundene har jeg ofte med meg selv, det fy søren. Fy søren. Det en reminder som jeg, som holder meg i den modusen, og som jeg med hell synes at både Rashford og en del andre kunne ta ørlitt oftere. Bare det å høre at du bevisst på at du har lyst til å skape de øyeblikkene som vil være, det vil være et livsvarig minne da, for den personen. Bare de møtene, det bildet, den autografen, eller det øyeblikket, men det at du også i en forestilling Du planlegger det, da. Det synes jeg var utrolig fint å høre. Ja, det er hyggelig. Det synes jeg er viktig. Altså, det kan man gjøre når man spiller den rollen i den konstellasjonen. Da blir det viktig. Ikke sant? Og da er det en arena for å kunne gjøre det. Og vi snakker hundrevis av møter, altså. Og det koster meg fryktelig lite, rett og slett. Fikk jeg den rett i krysset også, det var hyggelig. Ja, okay, takk. Den passet. Ja. Passet fint. Har du noen flere spørsmål på blokka di, Fredrik? Jeg har jo gått rundt og nynnet på Vita Pro-sangen siden du dukket opp som følger hos oss på Instagram, og det var jo mange år at den også var på TV, denne reklamen der. Ja, det var det. Ble du lei selv? Absolutt. Ja. Lytterne våre er ikke lei. Så er det noen Vita Pro-spørsmål her. Nei, kjør på. Det får jeg ta. Ja. Hvem i dagens tropp burde tatt en Vita Pro med tanke på slappes innsats? Ja, de har brukt penger på mye tøy, så de kan bruke på det også. For jeg har ikke noe... Jeg kan ikke det her bevise at det virker noe særlig. Så hvis du vil bruke penger på mer som de ikke vet virker, så kan de godt gjøre det hele lenge. Litt antireklame. Ja, nei, jeg er ikke noen ambassadør. Jeg gjorde en film for mange år siden, så jeg er ikke forbundet med noe som helst, men de kunne trengt litt energitilskudd noen og enhver. Det kan vi slå fast. Det er riktig. Ja. Ja. Rive eller bygge nytt Old Trafford? Hvor står du den debatten der? Ja, den synes jeg er vanskelig, for det er sikkert noen voksne på jobb som kan mer om enn meg, i forhold til spesielt alt som må skje rundt, ikke sant? Men som supporter da, som forhåpentligvis skal til Old Trafford igjen og se United vinne? Ja, jeg som har vært der såpass lite, og snakker ikke om opplevelsene, men at jeg har vært der såpass lite. Jeg har ikke det svære romantiske forholdet til den stadion som mange med rette har. Og jeg må jo si, når jeg skal dit med min sønn om noen år, og han er nå 2, sier at jeg skal om 5-6 år da, så hadde det vært hyggeligere å ta med han på en stadion som virker, enn en som ikke virker. Og om den heter Old Trafford og har blitt oppjustert, eller om det er en helt ny... Det er ikke så viktig for meg personlig. Jeg skjønner at det er det for veldig mange andre, og det har jeg stor respekt for.
Det er litt ille hvis du har med deg barna dine på Old Trafford, og så må du på en måte frem med telefonen for å vise, se hvordan det var før. Da var det flott der, altså. Ja, men jeg ser ikke veldig mange Tottenham-fans som sutrer over White Hart Lane nå. Nei, men nå tenkte jeg, hvis du kommer til et nedslitt Old Trafford, og så må du på en måte vise de. Her har det vært fint en gang. Nei, altså, det er litt sånn toget som gikk det også, ikke sant? Mm. Det der mener jeg kanskje burde, det er liksom, kanskje det er for sent å ta den diskusjonen. Men som sagt, dette vet jeg for lite om. Altså, det berører meg ikke så mye personer som andre United-spørsmål gjør, kjenner jeg. Nei. Fordi jeg har vært der nok for lite. Jeg har andre... Ja, nei. Det får noen voksne på jobb ta seg av. Er det andre ting vi ikke har spurt om som virkelig berører deg, og som du har lyst til å prate om? Nei, vi har vært inne på det. For det som jeg er litt sånn... Men det er jo enigma med mer av spillerne og hele den der... Som begynner å bli en klisjé, den der kulturendringen. Da må... Jeg synes jo Ten Hag faktisk er på ballen der, da. På godt og vondt. Treffer ikke alltid, men har brettet opp armene og tatt noen av de vonde tingene. Synes han får mye drittpakker også. Han trengte ikke den Anthony-greia. Får ikke mye gratis. Hva det er eller ikke var. Og så PlayStation-kongen Sancho på høy. Altså, kom igjen da. Altså, dette er ikke Ten Hag, altså. Og det er jo det de som jobber i klubben også, som er veldig tydelige på. Ja. At dere som står utenfor og roper på Ten Hags avgang, han er ikke problemet. Han trenger bare mer tid. Er det veldig mange av de som er tett på sier. Og det synes jeg er viktig å på en måte minne meg selv på også. Når det er tungt, sånn som etter 2-2 mot Tottenham, som isolert sett i dagens det var United-fan i dag, 2-2 mot Tottenham er ikke så gærent, men det er en tung tid å være United-supporter, hvor du på en måte ønsker en veldig rask framdrift og noe som skal fungere nå. Og da vil man, mange, flere og flere vil ha Ten Hag ut. De som er tett på, de sier at han er ikke problemet, og du kan godt hente både Klopp og Pep, og ingenting vil løse seg. Men den Tottenham-kampen var interessant, for den hadde på en måte veldig mange aspekter av hele Ten Hag-greia. Fordi den hadde, her kommer Postkoglu og Tottenham med et system og tre bestemann ute, og det fungerer, og de dominerer og har possession på 67-8, noe sånt. Alt for høyt, hvertfall. Alt for høyt! Og det er helt realistisk den dag i dag. Samtidig, hvis ikke det første goalen der er Ten Hag-fotball, så vet ikke jeg. Altså, det er kjapt. Den er på, det er påskrudd, det er Onana ut, det er rett opp i bakrom, det er vilje og retning av Høylund etter 3 minutter. Altså, det blir ikke mer Ten Hag-fotball enn det i mine øyne. Og så har du da, altså, det var virkelig begge deler da. Manglende system, manglende veldig mye, men også glimt av det vi jo har ropt etter. I glimt, så var det så rart, synes jeg, for det var liksom ja, himmel og helvete under Ten Hag da, på en måte. Når vi skulle lage titel på den episoden i går, så var det vel det du også vurderte? Himmel og helvete? Ja, det var rar, for da var jeg så høyt oppe i starten der, og med så mye positivitet, og så bare, åja, nei, fader, vi er der, ja. Det er der vi er, ja. Nå må jeg huske på det. Fortsatt, ja. Brutale påminnelser, ja. Jeg er, mitt første sånn store United-minne, det er Champions League-finalen i 99. Også mitt neste blir på en måte 07-08-sesongen, og så er den siste i rekka, det er Ferguson din siste sesong. Ja. Hvilke sånne ting står frem hos deg? Hva er det største du har opplevd som United-supporter? Nei, det er jo Solskjær som scoring mot München, ikke sant? Hvor var du? Jeg var hjemme i, altså ikke der, men det, ja, jeg var hjemme, ja. Og det er også sånn, det var også et resultat. Ikke sant, det var jo ikke noe god kamp. På ingen måte. Og det er jo, så det er jo, men det var for måten det skjedde på, og at det var Solskjær som gjør det der helt, helt, helt spesielt. Og det der er også viktig da, å sammenligne, altså jeg har sett mye dårlig fotball under Ferguson, altså. Fryktelig mye traurige kamper, hvor de sleit seg til, ja, mye ta på, i hvert fall en del. Men de sleit seg til den der, det poenget de måtte ha, og ting ikke fungerte, og det er jo lett å glemme, da. Men det de hadde, som jeg tar meg selv i og bare, åja, nei, det har vi ikke lenger, nei. Den der krumme nakken,
å nekte å tape innstillingen, den fantes. Evnen til å vinne på dårlige dager. Ikke sant? Og Fergie time begrepet som jo klisjé og ikke handler så mye om egentlig om Fergie og så mye om klokka, men om viljen til å aldri gi opp før The Fat Lady Sings da. Mm. Det hadde det laget så til de grader. Det var ikke så framprovosert av Sir Alex og dommer og klokke og sånn, men det var de ga seg bare pokker aldri. Mm. 0-1 var ikke noe tap. 0-2 var ikke noe tap. Mm. Før fløyta gikk. Den følelsen har jeg aldri lenger. Nei. Og det handler om karakter og innstilling og tro da. Det hadde det laget der så til de grader at de kunne snu veldig mye som så fryktelig dårlig ut på en dårlig dag. Mm. Det sitter jeg ikke og håper på nå. Nei. Jeg husker hvordan det var den følelsen da United dro fram disse seierne på dårlige dager. Mm. Hvor det var sånn, ja, det er en fin evne det, men nå vil jeg at de skal prestere bedre oftere enn det de gjør. Mm. Tenk så bortsett i år da. Ja da. Og, ja da, men det er litt derfor liksom, den der 3-2 Aston Villa, da fikk jeg sånn bluff av den der. Mm. Og da synes jeg så at de liksom var en gjeng, at de krumma nakket, at de ikke ga seg, og selvfølgelig var Rasmus på, altså det var jo litt sånn deilig manus på det hele, men da fikk jeg en så deilig bluff av noe som jeg kjente igjen da. Og så kommer selvfølgelig neste kamp. Jeg var veldig glad i det. Og det sto jo kanskje sterkest da Ole Gunnar hadde sitt beste halvår der som manager det første halvåret. Ja. Og jeg driver jo og samler skuespillere til spelet om Ole Gunnar Solskjær. Jeg jobber med å få Fredrik på scenen, men jeg tror kanskje jeg må gi opp. Nei, det går fint. Jeg skal hjelpe henne. Men deg som mentor, sa jeg. Ja, det får vi til. Men Håvard Bakke må i hvert fall på scenen. Og hvis du kan, altså se for deg, jeg tenker, her kan vi jo begynne egentlig, vi kan jo begynne når du ble United-fan egentlig på 80-tallet, liksom, vi kan begynne med Fergusons inntreden og suksessen og frem til Solskjær signeres i 96, og helt frem til han er manager. Så rollelista her er jo enorm. Ja. Så hvem, Håvard, hvis du kan velge fritt, hvis du skal stå på Nationaltheater eller Folketeater og være en av hovedrollene her i spelet om Ole Gunnar Solskjær, hvilken rolle vil du ha? Ja, det kommer an på om man skal liksom gå på likhet eller på fysikk, eller om man skal motkaste og hva jeg liksom skulle ønske meg. Sånn. Hvis jeg, så når jeg er sånn fysisk, så blir det kanskje Van de Sar. For jeg liker lag og sminkel som han. Ja. Og var keeper i noen år for 100 år siden. Hvis jeg skal pleie eget ego, så har jeg jævlig lyst til å spille Cantona selvfølgelig, og med kragen og være han kule. Hvis jeg skal ha gøyale utfordringer, så kanskje spille Van Gaal, og falle litt på sidelinja, og ha de sånn, der er det mye gull i teksten da. Ja, absolutt. Litt vanskelig diksjon innimellom der. Ja, men du er en stemme, god stemmeskuespiller, der trenger du litt aksang på Fangal der. Jobbe mot nederlandske, og jeg elsker når han liksom falt på sidelinja der, og det er jo komikk på et jævlig høyt avansert nivå, altså. Det er ikke mange som har rett der. Slapstick-humor. Ja, fy søren. Han, du ble imponert. Ja, det ble jeg imponert over, altså. Og det var så gøy. Så kom litt an på hvem som har regi og hva de velger. Skal det synges? Jeg har ikke kommet så langt. Ikke sant? Ja, det er mye greier der. Ja. Det er ikke bare. Nei, men det... Sjangeren her er også åpen. Ja. Det kan være drama, det kan være komedie. Musikal hadde vært fryktelig gøy, selvfølgelig. Ja, sett Fredrik en musikal, det hadde jeg betalt for. Ja. Hei, du snakket med en tidligere Melodi Grand Prix junior- Løknåsen skolevinner. Jeg har stått på en scene og synger Backstreet Boys og blitt stemt fram blant salen, altså som vinner. Så, ja, du spiller deg selv inn. Den finnes til og med på, den finnes på YouTube, men dere finner den ikke. Ja, så den ligger der ute. Nå skal vi lete. Lykke til. Den går i dybden nå. Ja, men veldig bra. Takk for besøket. Dette var stort for oss, Håvard. Ja, det var kjempegøy. Og måtte vi ha noe mer å glede oss over i tida som kommer. Ja, veldig gode betraktninger. Og så er vi jo alltid på jakta etter en ny hedersgjest. Vi må være ærlige på at det er ikke sånn kjempelett å identifisere dem som er United-fans i kjendis-Norge. Så det siste spørsmålet er jo alltid om du har noen tips. Vi kan begynne med et klipp som jeg og Fredrik har merket oss fra mot i brøstet, og det er Sven Nordin som sitter i United-drakt og spiser potetkull og noe greier. Ja.
Og det vi lurer på er om kunne Sven velge selv, og valgte han da sitt eget favorittlag, vet du det? Jeg opplever at Sven ikke er så interessert i fotball annet enn Vålinga. Han, han har, er jo veldig... Jeg kan ikke huske at han har snakket så mye. Jeg har jobbet mye med Sven, altså, men snakket lite engelsk fotball. Nei, det er liksom... Ja, for jeg er litt opptatt av at liksom, du skal ikke liksom bare ha United som lag fra barndommen nødvendigvis. Det må på en måte være en del av hverdagen når man står i kalenderen helst, da, som du er inne på. Ja, da, nei, det, var, det har vært interessant for mange som har produksjon og vært på Folketeater, og, da, og i perioder har jeg vært den eneste United-fyren. Det har vært liksom, litt sånn, sånn veldig Liverpool-tungt ofte, og City, Arsenal... nei, tips sånn på stående fot som jeg vet er engasjert er jo nylig pensjonerte kaptein Sabeltan Kyrre Sydnes tenkte jeg det Langemann og Sabeltan, der, det har vært stort vi har snakket mye fotball i garderoben under rare parrykker og han er engasjert og har fulgt med lenge det, jeg vet at Tommy Carlsen proffen også er rød Vi sliter veldig med å finne kvinnelige United-supporter også. Ja. De melder seg ikke selv, og de er vanskelig å oppdrive. Det har vært veldig interessant. Vet du om noen? Ja, nå må jeg tenke meg om. Vi gir jo alltid her en... Og så kommer det på noen i løpet av uka, så send oss en melding. Ja, men det skal jeg gjøre, for det, det har vært veldig ordentlig med noen flere jenter inne uansett også. Så nevnte du jo Dagfinn Lyngbø. Ja, er han... Jeg vet ikke. Du jobber jo med han i istid. For 20 år. Ja. Jeg skal møte han til helgen faktisk i Bergen, så jeg kan spørre. Ja, spør. Trond Viggo? Kan ikke huske det. Terje Formo? Nei. Trond Fausa Ervåg? Nei. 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 Da er bingoen min, Tom. Nå bra. Ja. Ja, det er bra, det er bra. Jeg skulle, men... Nei, men Kyrre er nok det som jeg kom på først, for vi har snakket mye fotball, og senest når vi møttes bare for noen uker siden, tok et glass og mimret litt, så ble det fort United, ja. Ja, men det er kjempefint. Det er et godt tid. Han tror at vi hadde hatt glede av dette. Ja. Sender vi stafettpinnen videre ditt? Ja, du får hilse fra meg. Jeg kan få nummer fra meg. Takk. Det er snilt over. Meget bra levert, og utrolig hyggelig å ha deg på besøk. Takk for meg. Det var det veldig. Og hva bringer høsten for skuespiller, eller ikke høsten, men vinteren og våren? Jeg skal tilbake på Folketeatret til påske og prøve opp igjen Sound & Music, som vi skal fullføre. For den var den første som ble stengt ned av covid, så den er liksom ikke ferdig spilt. Så da gjør vi det, og spiller den ut juni. Og så skal jeg ut i sommer og gjøre litt festivaler med mitt band, som er jo et Springsteen tribute band, som jeg har reist rundt med nå på 18 året, faktisk. Oi. Som jeg fronter, hvor jeg er 10 musikere og gjør sånne 3-timers konserter når vi får lov, eller så gjør vi halvannen eller 2 timer. Så der, det er altså guttedrøm, da. På høyde med å bli fotballspiller, så når jeg spiller rockefestivaler, da... Det er nesten Old Trafford for meg, altså. Ja, da er du The Boss. Da er jeg i hvert fall forvalter The Boss. Så det skal jeg gjøre en del i sommer, det gleder jeg meg veldig til. Og så er høsten foreløpig litt uavklart, men det er jeg heldigvis ganske vant til. Ja. Så da ordner det seg sikkert på et eller annet vis. Så bra. Hvis det er noen lommer i hverdagen, så er du hjertelig velkommen tilbake, enten til quizlag, hvis vi skal faktisk teste teorien din, ja, ja. Eller på en Brian Robson-spesial. Ja, ja. Du, vi holder kontakten. Dette var hyggelig.